Ok, nå skal jeg gå rundt og sjekke opp hva jeg gjør til, og jeg skal kun si det de ber meg si. Homies like to play this game. We call it Amtrak, but some call it the train. We all would line up in a single file line and take. Vilde! Hei! Du, jo, vær så snill. Hæ? Ok, greit. Would get stuck. The girls would say stop. I say I'm not. That's enough. Du, hei, kan jeg spørre om ting? Det er kjapspråk, vet du hvor mange isbjørn er i? Er det nok til å beskytte isen? Ja. Kan jeg få nummeret ditt? Helt klart. Ja, kunne jeg fått det? Tusen takk. Hva heter du? Du, jeg tror du må stikke. For alle guttene til å se jævlig stygge ut her. Wow. Kan jeg få nummeret ditt? Du, jeg har en sånn bucketlist hvor jeg må prøve å få nummeret til topp 5 jentene på skolen. Så kunne jeg få nummeret ditt? Ja? Kan jeg det? Ja, tusen takk. And you will look at me with my dick in my hands as you fall to your knees. You know what to do, cause I won't say please. Just nibble on my dick like a rat does cheese. Hei, du, jeg lurer på en ting. Hvis jeg ble med deg hjem, vil du beholde meg da? Kan jeg få nummeret ditt? Nei? Nei. Du, hei, kan jeg spørre en ting? Ja, må jeg snakke ormtunge for å få adgang til museekameraet ditt? Hvorfor har du ikke glass i brillene dine? Vil du svare på det? Kan jeg få nummeret ditt? Nei, ok. Nei, tusen takk for at jeg fikk... Nei, det går.